Ja, da det prøver vi delt skjerm. Jeg tror den ble litt for høy for meg. Eller deg, ja. Og så har jo Fragile Rock liksom på sett og vis vist sin form, da, for at jeg fløy dit. Og jeg lurte litt på hvor er det formen hans egentlig befinner seg, men det ga meg en utmerket idé. Bare vei, Fragile Rock, thank you so much for the gift. You are always amazing when it comes to gift giving and so on. I love your farms. I love to have somebody that are an expert on farms and portals. Ja, så var det dette her da. At han ga meg en idé som gjør mitt liv litt enklere. Og det består så enkelt og greit som at jeg gjør dette her, blant annet. Da vi se om jeg får det til da. Så hvis jeg gjør slash sånn, det ser litt ut som et kjestsystem. Det jeg ikke visste er at man kan bruke sånne hoppers til å få ting til å liksom. Oi, gode gud. Her er action. Fordi jeg har også remaket hele stedet. Jeg fant ut at etter at jeg var ferdig med den ene remaken, så var jeg fremdeles ikke fornøyd med utseendet. Og her hadde jeg egentlig tenkt å, det har jeg visst ikke gjort ennå, sette opp sulker sånn etter hvert, slik at det står det storages, litt sånn mat som de jobber med. Og jeg har gjort alle stedene her mye større. Ja, nå velger jeg å gjøre det på norsk, så alle stakkars folk der ute som kun forstår engelsk, vil ikke forstå hva i alle dager jeg snakker om her. Men hvordan kommer jeg meg nå inn til der, ja. Det er bare jeg som har gjort det på en sånn måte at jeg ikke kjenner igjen. Ja, dere lurer sikkert på hvorfor i alle dager jeg har disse her. Ja, det er for at de der skal stoppe å skjære i sin mat med de her også omvendt. Jeg liker ikke at de liksom sår feil type mat. Her som det er carrots, så vil jeg kun ha pure kind of carrots. Stedet deres har vist det. Her ble det litt kaos når jeg skulle remake, da, for at plutselig så fant de seg en gammel sofa der oppe, så de lagde litt for mange kids her. Altså for mange villagers, det er liksom ikke noe behov for så mange. Men derimot så lar jeg dem få lov til å være 40 stykker. Ja, nå vet jeg ikke likevel om de har broken the rules. Altså, Minecraft, kan dere fikse det? Ser dere hvordan disse villagerne fremdeles sliter med de små vannstedene der? Det er akkurat sånn, å, det er vann. Ja, det er noen ting der som skal få det til å gå rundt, men de er bare, nei, jeg kan ikke gå her, jeg kan ikke gå over, hjelp, jeg klarer ikke å jobbe. Så det er bare så dumt. Jeg har satt sånne her for at de skulle ville så maten sin her og jobbe med det. Og siden noe av dette stedet er liksom på en måte restartet, så er ikke de mengdene riktig enda. Da trenger AFK så mye mer. Kings in the flings. Her trenger jeg også, har allerede fylt på greier, ser jeg. Ja, jeg trenger, å herregud. Altså, fra før så hadde jeg kanskje en sånn mengde etter å ha AFK-et i noen timer, og nå har jeg liksom, wow. Så jeg vil nok si at farmene både fungerer som de skal. Det at han er jobbløs gjør at jeg undres på om det i hele tatt er nok sånne her. Å ja, dere kan ikke plukke opp, eller? Ja, interesting. Det gjør meg ingenting egentlig. Ok, for at du er jo. Ja. Ja, ok, jeg kan plukke det, tusen takk. Jeg har lurt litt på hvorfor det kommer sånne her en gang iblant, men da er de fulle av støv da, selvfølgelig. Så da kan ikke de plukke mer seeds. Ja, så det er vel for sent å fikse dere, regner jeg med. Anyway, thank you for that. Skal vi se hvordan skal vi fikse til at dere begriper hva jeg vil med dere. Er det for lite jobber her, er det dere prøver å si til koppongen? Det er bare et problem til, at jeg har så mye greier i mitt inventory. Tenkte ikke på det der med seeds. Velkommen til denne videoen, by the way. Det er på sett og vis en dobbeltsidig test, men nå tror jeg ikke det er. Hei, friend. Så klarte jeg selvfølgelig å glemme at jeg har jo company. Hvor er det kopongen har sånne saker enda? Ok, det er jo noe da. Her får du den, sa vi. Og så må jeg visst lage litt flere jobber da, for det er jo veldig fint om alle bare kan forbli farmers, ikke prøve på noen ting til.
tullelulle, så jeg tatte vekk noen gamle greier der oppe i andre etasjen som sikkert kunne påvirket disse tullelullene. Og jeg går litt tom for plankiser her, så jeg skal straksens gjøre noen ting med det problemet. Men akkurat nå så syntes jeg at dette ble en morsom ting å gjøre. Skal vi se her. Hvor mye kreves det hos dere, tror du? Jeg tester 4 stykker og skal få dem i deres matform. Anyway, hvem var det som var workless? Var en her inne? Og altså niks, ikke noe kidmaking og alt sånt. Og sånne ting, og sånne ting. Så hvis jeg nå kjører på med enda en sånn der, blir dere fornøyde noen gang da, tror du? Eller er dere syke? Jeg bare spør. Jeg kommer i fred, bare så alle vet det. Ellers så kan jeg ikke forklare hvorfor de ikke vil ta til seg jobber. De er kanskje litt konkle munker vi har møtt. Så kan dere få en. Her var det så frektelig mange. Jeg vet nok hva dere har gjort. Jeg har ikke sagt ja til det der. Men nei, men om jeg gidder å fikse disse villagers igjen. Fikse, ja. Det kan bety så mangt. At du ikke har en jobb, det driter vi. Det har ingenting å si. De mottar foder uansett. Så hvordan en matform fungerer er vel hovedsakelig at det sitter en alltid sulten villager akkurat nær nok til at de vil gi mat, men akkurat såpass langt unna alle de andre at han på en måte aldri plukker seg nok mat. Og siden disse make it kids helt plutselig, og det er min feil, så var det en som klarte sikkert å vokse opp og pile inn dit, og da er det gjort, for da betyr det at dere går rundt en villager som tar imot maten deres, og så gir han sin mat denne villageren, og dermed så blir denne kompisen her fylt opp med ting jeg ikke vil. Så da må man jo fikse. Er dere fornøyde hvis jeg forsøker å gi den ditt? Jeg prøver å forstå dere, men jagge meg ikke så lett, sier jeg bare. Jeg trodde jeg kjente til hvordan villager fungerer, men når jeg kommer til Bøgerok og leser opp, så vet man jo aldri. Så, la oss fikse det. Det er veldig gøy å se at det fungerer. Det jeg vil se med tiden er, oi, dersken, tusen takk, ja, er om de der også kommer til å fylle seg opp når den er full. Det er jo det som er, hva kan man si til det, ja, min plan, for da er det for meg bare å fjerne de. De er ferdigfylt, og jeg kan bare ta det med, enten om det er til trading, eller om det bare er til lagring av mat. Og denne matformen har jeg hovedsakelig for å ha en annen måte å få tak i penger på, en ganske allreit måte, men det krever jo at det er mer enn nok, sånn at du føler på en måte at det er at det liksom lønner seg, og her var jo ingenting. Nei. Så vi holder og varsler det her, eller hva? Ja, sa det vi. Går jo rundt med deilige, herlige froglights. Det er dessverre begynt å bli sånn for koppangen at jeg glemmer hvor enkelt det skylker seg. Jeg tror at jeg vet det, og så er de ikke der jeg tror det er. Så det er virkelig på tide at jeg jobber med fortet mitt, sånn at jeg kan få en ny storhetsplass for alle mine prosjektskylkers. Det går tydelig sånn å gjøre det sånn, ja. Både i video og alt det der. Så da har vi den første lille farmen i gang her, håper jeg. Ja, det funker, ser ut i. Og så var det dette her da. Det er alltid very interesting resting. Se hvordan man får til dette her. Og nå er jeg full av saken. Altså, går det an, eller? Hva skal jeg gjøre med deg, liksom? Annet enn whoopsie-daisy. Siden vi får Whitewood veldig snart, jeg vet ikke nøyaktig når det kommer en sånn ny update, jeg tror det er rundt juletider, så passer det plutselig med at man bruker bjørk, for det er også en hvit type wood. Så jeg tror at det kommer til å gi de ekstra fem. Hvorfor jeg henger rundt disse boksen du undres på? Jo, jeg prøver å kvitte meg med de der blant annet. Og jeg gleder meg veldig til den nye updaten. Jeg gleder meg til å få en slags skummel mob som ser ut og ikke bryr seg om andre mobs, så var det lille av det jeg har sett folk spille i Snapchat. Men at det er sånne mobs som spawner om natta, var i kriklingen og sånt. Det ble krekling, som noen kaller det.
At de kun spawner om natta i den der skogen, og at den nye woodgreiene en slags form for dagak. Jeg syns en liten fugl kvitret om at det kommer til å bli sjeldne woodland mansion som i den type wood. Jeg ikke kjent med den wood-typen i det hele tatt i Norge heller, så jeg vet ikke hvordan det skulle ha sett ut da. Much love to all the upside downers. Ok, sånn her ja, og sånn der ja. Skal vi se om koppangen klarer å gjøre dette her en gang til. For da kommer jeg til å lage sånne, og da skal vi ha tre stykker. Ok, tre stykker skvulk, en, to, tre, og hvilke farger har vi her? Det potuttis, og da er det gult. Du vet, nok en gang så liker jeg at man kan dye sulkers. Det gjør det litt lettere å gjette seg frem hva det kan inneholde. For eksempel mine prosjektkasser eller prosjektbokser som da brune, så kan man kanskje fortelle meg at kanskje det dark oak, si dem du. Så det derfor jeg liker at man kan dye dette her. Skal se, det ikke en sånn boks. Dette en sånn av sånn boks. Og jeg vil ikke forstyrre dem riktig enda. Så jeg redd jeg må forstyrre stedet bitte lite grann her nå. Oi, svinget. Hvis mulig. Ha det, friend. Ha en god dag. Jeg tror han busy in real med noe things in real. Nice to see you. Always nice to see you. Skal vi se den der. Vi er jo ikke pannekake ødelegge akkurat nå. Så det er bare oing. Å ja, jeg så ikke det, sorry. Får jeg til dette en gang til uten å surre og tullelulle det til? Vi får se. Jeg må først under her så jeg ser hva i alle dager jeg skal gjøre. Så til nå så har du virket der, ja. Ui. Ja, jeg sa jo det. Has been hotel songs. Jeg sa jo det. At det det jeg hører på. Skal vi se, skal vi se. Du må jo på en måte gå ned da, på en måte. Hvis det går ikke, eller. Altså, jo da, det går, men det blir litt vanskelig. Så hvis det heller, kan jeg få lov til å snike meg inn her? Ikke det. Takk for at gamet gjør det litt vanskeligere, men det min egen feil da. Skal vi se, hvordan skal jeg få, og hvordan gjorde jeg det sist? Jo, jeg tror jeg snek meg inn i en annen plass. Å, den var ikke så dum da, for akkurat. Hei, klarer du å gå dit du skal, lille venn? Eller dette confusing, for da må jeg stenge på et vis. Få ingen konstrigmerte, merkelige ideer nå, lille venn. Om at du skal kunne gjøre ting her som koppangen ikke vil. Det er jeg ikke enig i, bare så du vet det, lille venn. Hei der, lille venn. Hvordan gikk det i dag, sier jeg. Hva sier du? Skal vi gjøre det sånn at man skal kunne gå ned et sted og that's it, og så får du tilgang til alle farmene på dette viset? Altså, hva det jeg fyker rundt med da? Jeg gjør sånn. Alright, så du går ned dit. Det betyr at der burde det straks å dukke opp en annen. Hvis jeg gjør det litt sånn da. Jeg ser ikke det da, jo. Hvis jeg gjør sånn da, da ser jeg hva jeg gjør. Så, da skal du pirk. Peke en eller annen plass. Det vel det samme hvor. Sorry, but I can't pick up everything right now. Jeg har fullt inventory som alltid. Og hvis jeg heller velger å ha deg sånn at jeg kan putte deg på dette viset. På dette viset. Ok, tusen takk. Men du klarer å gå ut selv, ja. Ok, ja. Hvordan skal jeg kvitte meg med saker? Ja, jeg går jo rundt med saker da. Som gjør at det ikke hjelper så mye. Men hvis jeg prøver å kvitte meg med de blant annet, så blir det straks fullt igjen veldig snart i en av. Og hva er det stonuset? Ja. Ja, må vi nesten gjøre en sånn grei, tror jeg. Hei, hei. Og sånn. Har vi et slags ikke-system på dette her nå, Kåpangen? Men hovedsaken å prøve å forstå hva jeg selv driver med.
Lol, det fins nemlig herepiser der oppe. Altså kaniner, så er det derfor kattene er helt crazy bananas etter de. Ok, så der har vi én. Men man har jo veldig lyst til at det her skal funke, da. Kan du pilevinke, takk. Så hvordan greide jeg å få deg så fint til? I don't know. Da er det samme greiene igjen. La meg tenke. Vi skal ha et sånt system som går liksom forsiktig nedover, så da må det jo bli sånn på et vis, uten at det krasjer der. Og så må vi få til en sånn en, og så gjør vi Å ja. Ja, det er greit. Og så skal vi ha på plass dette her igjen. Det der skal jeg fikse på et eller annet vis seinere, for nå er jo det fylt opp med saker igjen. Og så skal vi faktisk pile ned litt grann dypere ned. Yes, it was some kind of water here, yeah. Og så gjør vi på den samme måten. Ha-ha. Veldig morsomt, da, altså. Og så, jeg elsker disse lysene her. Jeg bare elsker froglights. Passer veldig godt til ting som er hvitt, den typen her. Akkurat sånn det gule passer veldig godt til auk og alt slags annet. Men til hvitaktige materialer så passer disse Hva er det for noe, egentlig? Purslane froglights. Det ser jo litt sånn lillaaktig ut. Eller er det magentafarget? Det er litt usikker der. Jeg tror de er slags lillafarget. Koloruring, koloruring. Så hvis vi sniker på vars en sånn snikepurus Dericus. Hei, hei. I said I know that already. Vi må gjøre så ingen stikker av der nede. Da lager jo koppangene sånn. Det er kaos igjen. Kan du fjerne deg? Tusen takk. Prøver å gjøre et system som kanskje fungerer. Men du, hei. Hvis du heller gjør det sånn, da, mellom der. Så da kan vi liksom fortsette med det der som eventuelt fins der, da, eller? Å ja, det er dere, ja. Hei. Jeg har ikke lært meg å gjenkjenne dere enda. Så hovedsaken er å For ellers så funker de vel ikke, hvis du ikke har en måte å åpne de på. Oi, de potetjobber. Ja, men det er fint for koppangen da, å se at ting fungerer. Du spør om Ja, du spør om tiden. Du vet åssen det er med koppangen, ikke sant? Det er ikke noe som heter for korte videoer her, det er bare å glemme med en gang. Bare legg tanken fra vekk. Hvor de rest? Hallo? Er det muligst å få vite bitte litt hvor Hei, hvor er det the next ultimatum? Da er du Ja. Don't even think about it. I'm not here, kind of. Å ja, det kurregrønne. Ja. Og så blir det vel ikke helt sånn, da, eller? Like I said, don't get any ideas, my little villagers. Kopang are about to do something. Hørte jeg knuselyd? Nei. Eller? Knuste jeg noe nå? Nei, det tror jeg ikke. Det er bare Kopang som fantaserer seg. Så her er de next place. All right, ski. Men hvis jeg vil ha entry fra en place, da Ja, hei der. Kjæsj, min lille kebab. Hysj. Men hvis jeg lager en funellis Der har vi deg. Der har vi det. Så gjør vi sånn så lenge. Ok, nå forstår koppangen litt grann hva hun skal gjøre. Hei. Ho, sing. Singet inni flinget. Stoppet vi deg nå? Det er bra, for jeg er ikke interessert i å tulle med saker baki der akkurat nå. Herregud, hva er det nå? De bare Ja, men, vi er bare lite grann nysgjerrige. Hva er det du driver med, eier? Verdenseier? Det er du som eier oss. Ja, hva er det du driver med? Vi lurer på om vi kan henge lite grann rundt her. Ja. Vi klarer liksom ikke la være å ta en titt. Unnskyld oss. Å, det er så spennende her nede. Det er spennende. Jeg må stenge av det på et vis etter hvert, altså, for det her går ikke, folkens. Det går ikke. Jeg har ikke så mye, tenk.
Diddle Unnskyld meg, men ja, greit. Jeg har allerede ledet, så det er for seint, det der. Kappangel laugh, laughing to the flings. Hvor mye har vi her? Tre blokker. Ja, det er bare flaks at de ikke joinet denne. Stay away. Jeg gjør video. Dere kan joine så mye dere vil etterpå. For en flaks. Ja, det spørs vel sikkert på hva folk finner på. Da er de stille, så er det greit for min del. Men driver de og prater og gjør hva enn de gjør. Så ikke noe takk. Jeg vet jeg er invited. Det var kanskje litt dumt av meg. Men vi kjører jo tross at den har fått større. Hei! Dere vet hvordan dere skal annoye koppangen bitte litt. Ja, da stakkars gubbe. Gubba Noah, som ikke forsto. Sitter i en tresko, en, to, tre. Og så ble koppangen irritert. Altså, jeg prøver bare å gjøre ting her. Ok, ja, ok. Hos Tark, jeg må ha tilgang. Ja, jeg vet, jeg har en show. Sorry for not using it. Jeg trenger tilgang til disse sakene her. I kind of like it, men jeg må finne et sett, en måte. Det vet jeg ikke hvordan ble, jeg vet ikke. I don't care right now. Vi må få på plass disse her på et vis, da. It's kind of funny. Ja, men det er jo det som er med. Altså, der kan jeg ikke pile opp. Er det en settlers vista hvor jeg kan lure deg inn på et vis? Nei, for da er du i veien. Tusen takk for det, Barovar. Da er jeg nødt til å knerte en liten sånn blokkes der. Og da står det selvfølgelig et menneske her oppe. Hei! Det er du som står der oppe. Det var litt artig. Du, din lille artipeder. Det finnes en måte å gjøre på, vet du, koppongen. Du må bare... Nei! Nei! Nei, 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 nei! Kan du pile av gårde, tusen takk? Åh, ja, hvordan var dette tenkt, da? Ja, seriøst. For nå pirker jo den vegen. Men hallo, hvordan skal vi fikse deg? Bare et sett å gjøre det på, og du må også bli borte. Da kommer du dit, så da må vi finne et annet system. Ja, det her blir ompa-lumpa dumt. Så hvis vi fikser deg sånn, og så fiksplikser vi deg på et sånt vis, funker det da, jeg håper for Guds skyld at dere gjør det. Jeg hadde ikke visst bedre, vil jeg trodde det var en annen person, men... I know much better than that. Ok, så her har vi... Da må jeg... Det blir et samme sted. Ja da, jeg skal fikse dette her, villagers. Ja da. Alt med en måte. Hørte seg sint ut. Nei, det er ikke meningen. Forget that. I'm in peaceful mode. Du lille gresskargutt. Du har gått, ikke sant? Eller er du en jinte? Det spiller ingen trollbolle, det altså. Men kan du holde deg på den siden i det minste? For her jobber jeg, ok? Ja. Det gjelder dere og snuske plusker. Du hadde tenkt å komme hit. Ja, nei. Skal se, der skal... Oi, sånn. Hva skjedde der? Der skal neste, ok? Er det noen hjemme i dette landet her da, eller? Er det noen hjemme i Huland? Jeg bare lurer. Oh shit, man. I kind of need to... Og der slår du. Akkurat som de bare venter på det øyeblikket da, vet du. Ser du hvordan de står og venter på koppongen, eller? Kan dere ta det litt easy peasy, eller? Fiks dere litt lunsj. Og det er lunsjtid snart. Snacks et brød. Skal vi se. Før dere irriterer vettet av koppongen. Så flinke, da. No worries, villagers. No worries. Jeg er ikke av den sinne typen, men jeg kan bli irritert. Jeg er som alle andre mennesker.
Så det er bare en snill liten advarsel. Ok, don't annoy me or else. Da vet man aldri hva som kan skje. Selv kopphanger kan gå fra konseptene en gang iblant. Det spørs helt på hva disse trollbollene her finner på å gjøre med kopphangen. De vet godt hvordan de irriterer da. Det er i hvert fall sikkert et twist. Of course, my friend, you thought it would be a short video. I am so sorry. Ja, det er noe rart med det at det blir aldri sånn. But anyway, det er det samme hvilken vei de peker, bare det går an å åpne de. I'm taking it a little bit far away. Der, ja. Skal vi se, ikke sånn koppangen. Ikke sånn, ikke sånn, men sånn, ja, sånn, sånn. Der skal det være en grei. Din lille snusbuser. I said take it easy on me. I'm in peace. Hva er det for noe? Altså, er det noen ting med denne lille flekken her som gjør at du stirrer livet av meg? Altså, jeg sverger på at villagers, de har laserøyne. De smelter deg med det blikket der. Dessuten er det veldig freaky creepy. At de styrer seg fælt som det da. Jeg vet at dere vil bli kjent med koppen og sånt, men er det nødvendig at dere må bli kjent med meg i så lang tid om gangen? Det er kriv. Vet du ikke at det er uhøflig å styre seg fælt, eller? Å nei, det skal jeg sjekke. Hva er det som foregår nå? Nei, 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 nei. Ikke nå, lille venn. Ikke nå. Og vent litt. Der har vi to stykker ting som jeg må... Lot easy on stream. I suggest you to do it with skuld plus all of... But I don't think you got me. Got you? What you mean? Ja. Faktisk, det er en del i det. Men nå må jeg sjekke det andre, for nå skjøntes det litt merkelig. Please don't say you are like that, because koppangen having a funny time. Ok, nå burde det vel fungere sånn. Å, hei du. Det var det der igjen, ja. Vi vet jo hvordan de irriterer koppangene i dag. Ja. Så det betyr at denne videoen må se til å slutte snart. Det spørsmålet er jo om jeg bare får lov til å gjøre dette her først, da. Please, please, Arne. Bare, du vet. Det der burde rekke bare vei. Eller? For da er det lys der, så ja, det skal rekke. Ja da, ja da, ja da. Vær så god, kompis. Han bare, hva sa du der? Har vi altså lov til å gå her nå, eller? Så ser du hvor usikre de er, da. Så det er lys på den siden, det betyr at vi ikke trenger lys på denne siden. All right. Ja, det er usikker, er det derfor det står sånn? Jeg tror ikke han hadde hund, sorry. Kanskje det er en hund? I don't know. Det ser ut som de har ikke lyst til å annoye meg i dag. Ja, men da går du! Hva? Hvorfor gjorde du ikke det tidligere, spør jeg da. Shush! Kjesti kebab, kebab, ja. Kebab, ikke kebab, men kebab. Her blir det litt stusselig, du. Stanger huet gjør vi, ja. Hva skjer hvis jeg gjør sånn? Fordi at jeg hater å stange i sak. Åh! Det går ikke, da. Nei. Hei, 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 hei. Jeg trodde jeg gjorde det riktig dag, men nei. Så små sure dager. Lull. Ja da, jeg skal fikse snart da, for å jagge meg bli sånn da. Bortsett fra der da, kanskje. Altså, ikke der, men må jo få lov til å gå opp sånn. Og så må det selvfølgelig være sånn. Ah, ok, har vi fikset dette her nå, eller? Da har vi altså, jeg er helt enig, jeg skal gjøre et sånt system i den aldersgruppeformen. Det var tanken, så kanskje det blir en stream på det senere. Ja, jeg planlegger en stream for å se om en viss ting er med meg i dag, så jeg får lov til å gjøre det på et sett og vis. Hva er det vi leter etter? Vi, jeg. Sånn, og så vet jeg akkurat hvordan gulvet skal bli. Men herlighet. Er ikke dere innloadet eller loadet dere? Der, ja. Sånn, jeg har ikke tenkt tanken engang. Gå opp igjen. Opp med seg! Jeg er resning med koppen, så hun kan ha det gøy her nå. Opp, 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 opp. Ikke ned, ned, ned. Jeg er helt ferdig. Ikke ned, men opp.
Så går det greit. Da tror jeg vi gjør det sånn her, faktisk. Ah, hei der. I didn't asking, plasking for that, but vær så god, så. Sesam, kesam. Ja, men det her lille koselige systemet, det liker jeg. Og så liksom, ja. Ikke tømre, for det er det som er så fint med dette her. Du trenger ikke tømre i det hele tatt. Og sorry at det blir å stange huset sitt her, men det er tross alt en farm, så jeg tror vi får gjøre et sånt unntak. Yes. Ikke få meg til å synge, lille du. For det er veldig fristende. Det er så nærme, men da blir det kopestrakt med en gang da, vet du. Sånn. Men vet du hva? Jeg synes dette har vært merkelig, men koselig style på denne farmen. At det liksom, vanligvis så stripper jeg jo, nei, det heter jo ikke stripp lenger. Hva heter du nå? Er som pil bak, det brukte jeg, eller det bruker jeg å gjøre. Så dette blir i grunnen første gang at jeg la det bli som det blir, eller er, for da er det liksom krittens hvitt med bare litt svart på. Jeg må si at jeg liker dette systemet ganske good. Dere må ha fritt liv. Ja, det er sant. Så hvis jeg nå gjør noe sånt nå, da kan ikke vi bruke deg. Men nå kan vi bruke deg. Var det noen ting der oppe? Nei, så da gjør vi sånn. For da er du fri medans egentlig. Og så skal du være fri. Ok, så det er greit at det er sånn. Jeg tror vi skal ha det sånn. Sånn her liksom. Ja. Har jeg greiene på meg? Nei, jeg ser det, din lille snik. Hei, hei. Nei, nei. Jeg vil ikke ha mennesker ned hit nå. Ja, har jeg sånn? Nei, jo. Jo, jeg har faktisk sakene på meg. Tenke seg til. Ja, dere kan bare tro så mye dere vil. Dere kommer ikke ned hit, sier jeg bare. Hvis jeg gjør sånn, da funker du den veien, og du funker den veien. Utmerket. Ikke tenk tanken på å komme ned hit en gang. Det er ikke lovlig, det sa vi. Skal bli mester. Master. Skal bli. Hvor tok den crafting table ut veien? Ja, visst. Der har vi gjort den tidsgreien. Jeg skal bare gjøre en liten grei, og så må jeg huske på å si hjertelig tusen takk for at dere så på denne videoen. Jeg skal bare lukke systemet så det ikke kommer besøkende ned, for det har jeg ikke lyst til. Skal vi se her. Hvordan skal jeg gjøre dette? Kommer koppen seg ned nå? Er det det ultimate? Nei, men hallo. Ultimate spørsmål. Har jeg lov til å gå ned nå hvis jeg gjør det sånn? Men sånn, da kommer ingen idioter der. Og hvis det åpner sånn, så kommer koppongen. Det kan du bare glemme, kompis. Sånn. Er vi friends da, eller? Det er klart at dere kan ikke gå ned dit, for da skjønner ikke dere hvor dere skal gå hen. Og det er veldig fint om den farmen der oppe også kunne fungere en gang iblant. Det er ikke viktig, men vet du hva? Det er gøy hvis det kan gjøre det. Sånn ser det ut her oppe også. Det har fått seg en remake. Jeg liker det, og merker nok så ser stedet ut til å fungere. Hopefully, men jeg vet ikke om det spåner katter og sånt. Jeg har ikke sett det på en stund, så det kan hende at de ting er ikke dumt. Men, ok, det er derfor jeg dro ned de, så da funker det. Men det er flott. Vet dere hva, folkens? Da synes vi kanskje kjenner i en stream, hopefully. So, thank you so much for watching the stream. Nei, video. Nå er koppangen kong til munke da, vet du. Tusen takk for at dere så på denne videoen, heter det. Yes. Ha det bra, folkens. Ha det. Jeg sa, ha det. Take care.